Det blir ganske så dramatisk i Kompani Lauritzen når Vita Mashadi tar i litt for hardt på en av oppgavene. Vita, besvimmer du? Hun må sette seg. Hun, du må ned. Jeg trenger medic ned. Hun må ned. Vi trenger lege. Du er nødt til å drikke. Skjønner du det? Du kan ikke miste deg noe. Jeg gikk jo alt for hardt ut. Jeg er jo overbevist om at jeg er en superhelt. Og jeg klarer alt det er uovervinnelig. Men det er du ikke. Det er jeg tydeligvis ikke. Ansiktet hennes er helt hvitt. Vi får ikke kontakt. Og det er jo en ekkel følelse. Det var veldig rart, fordi jeg ble helt borte, og så sto jeg opp igjen. Jeg besvimte to ganger på rad. Så sto jeg opp igjen og bare, nå skal jeg fullføre. Og da ble jeg satt i bakken av befalet bare, du blir her. Og da husker jeg bare sånn, fikk helt back at det bare, det her er sykt. Det var vel det som faktisk vekket henne til slutt, at hun fikk kaldt vann i panna. Vita,